det som jeg synes er kanskje det mest kontroversielle i hele norsk fotball, som ikke er kommunisert i det helt tatt, at Jakob Glesnes ikke blir vurdert. Ja, han vet ikke hvem jeg mener. Nettopp. Han var kaptein i Strømsgodset, ble solgt til Philadelphia Union i MLS. 3 år på rad. All-American... All-star-lag, sikkert. Ja, ja, ja. Han har liksom blitt kåret til Defender of the Year 2 år på rad i MLS. Og så sitter vi på vår høye hest i Norge, og liksom bare, det er ikke bra nok.